Skål da. Skål, ja. Nei, det går ikke. Jeg må ta litt pota. Det er ikke for feminister, dette her. Nei, for feminister. Ja, men det har jeg lurt litt på. Har du fått ut hva feminist er for noe? Jeg lurer hele tiden. Ja, hva er det sutter og klager over? Hva er problemet jeg kan? Lurer jeg på. Sier du det er feminist? Eller hva er feminist? Feminist er at du har lyst at kvinner skal ha like rettigheter som menn. Ja, da har den vel jagget i Norge, da. Det er veldig vanskelig å forklare, men det er et eller annet, du kan liksom bare sense det noen plass av den der holdningen som er litt annerledes. At du sier hverdame, jeg vet litt sånn her, jeg vet ikke, det er mange sånne titler som kanskje kan være litt sånn... Det kan skulle være et værobjekt, tenkte du? Nei, men at du kan ha det sånn kjønnsneutrale ord, da det handler mer om jobben du gjør enn at kjønnet du er, da. Du stanga og stanga der, Heidi-Marie. Ja, men det der har jeg tenkt at det ikke er vits å diskutere med han, for jeg tror han gir seg litt til også. Jeg tror egentlig vi er ganske enige, men det er jo mer sånn kjønnsrollemønster vi er litt uenige i da. Litt. Vi er betalt for likt arbeid, for eksempel. Ja, derfor også. Kontordamme, vi får akkurat hva vi har. Liksom, hvis du skal snakke bare på sånne enkelte situasjoner, kontordamme mi her eller der, da blir det vanskelig å diskutere det. Okay. Ja, men dritten i det da. Selvfølgelig taper du alltid når du prater med deg uansett, så det er jo det samme faen. Du vet jo ikke hva du skal si, Marina. Du må bare sitte og... Neimen, vovven! Ai! Ja, hva kjekka å snakke med deg. Ja, hva galt. Hva galt dette. Du ble reddet av din beste venn. Ja, det er alltid godt å ha en hund som kommer opp til deg og kan klappe litt på den da også. Ja, skjønner. Hun er dame av hun også, det er hun altså. Ja, og damer skjønner litt av hvert. Ja, ja. Skjønte at det var galt. Ja. Nei, jeg gidder ikke diskutere med henne. For jeg vet ikke jeg har rett. Han vet han har rett, sier han. Føles det litt skummelt å diskutere feminisme, Erik? Ja, litt skummelt ord. Må være veldig forsiktig med å bruke det. Ja, det krever litt kunnskap. I hvert fall det selskapet her. Og kommer ikke til å ta opp feminisme i morgen. Sikkert like greit.